Velkommen. Vi skal i denne filmen komme fram til en løsningsstrategi for andre ordens lineære og homogene differensialligninger. Og for å komme fram til denne metoden skal vi først se på hvordan vi løser første ordens lineære og homogene differensialligninger. Vi husker kanskje at en første ordens lineær og homogen differensialligning kunne skrives på formen y derivert pluss a ganget med y var lik 0. Måten vi løste den på var å gange inn med e opphøyd i ax i alle ledd, og ax fikk vi ved å antiderivere faktoren foran y. Og den generelle løsningen på denne ligningen, den er y er lik c ganget med e opphøyd i minus ax. Det vi skal gjøre nå er å se på en annen måte å løse denne ligningen på. Så vi tenker oss at vi igjen har ligningen y derivert pluss ay er lik 0. Men i stedet for så bruker vi den generelle løsningen og sier at vi antar, vi gjetter på at løsningen på denne differensialligningen er at y er lik e opphøyd i et eller annet tall r ganget med x. Og hvis vi deriverer y, så får vi at y derivert er r, e opphøyd i rx. Og så setter vi da disse kvalifiserte gjetningene, hvis vi kan kalle det det, inn i ligningen, og så ser vi hvilke betingelser vi får, og om dette er en løsning av ligningen. Så da setter vi inn y derivert. Den tror vi da er r, e opphøyd i rx pluss a ganget med y, og y er e opphøyd i rx, og dette skal da være lik 0. Her har vi, kan vi sette e opphøyd i rx på utsiden, og da får vi r pluss a lik 0. E opphøyd i r ganget med x, det er alltid ulik 0. Så det betyr at det er det inni parentesen her, som vi må sjekke når er 0, for at vi skal kunne oppfylle betingelsene her. Og det betyr at r må være lik minus a. Og det betyr at betingelsen her, y, det må da være, altså vi gjettet først på at den var e opphøyd i r ganget med x, og for at den skal være en løsning av ligningen, så må r være lik minus a, da får vi e opphøyd i minus a ganget med x. Og da ser vi at det stemmer veldig godt overens med den løsningen vi kjenner godt fra før. C-en kan vi godt vise at hvis vi setter inn for y og y derivert i ligningen, så kan vi også gange med C og få dette til å stemme. Men det er måten vi gjør det her på som er viktig. Nå skal vi prøve å bruke denne løsningsstrategien på en annen ordens lineær homogen differensialligning. Da skriver vi opp y dobbelt derivert pluss b ganget med y derivert pluss c ganget med y er lik 0. Og så antar vi, vi gjetter på at y lik e opphøyd i rx er en løsning av denne ligningen, og så skal vi se hvilke betingelser vi får da for at det skal stemme. Da vet vi at y derivert, det må da være r e opphøyd i rx, og y dobbelt derivert, det blir da r i annen e opphøyd i r ganget med x. Så tar vi og substituerer da y dobbeltderivert, y derivert og y med det vi antar er riktig her sånn. Og da får vi at y dobbeltderivert, det er r i annen e opphøyd i rx pluss b ganget med y derivert, det er jo r e opphøyd i rx, pluss c
ganget med y, som e opphøyd i rx, lik 0. Og så kan vi sette e opphøyd i rx på utsiden, og da får vi r i annen pluss r, unnskyld, pluss r ganget med b pluss c. Og alt dette her skal da være lik 0. Og igjen så har vi at e oppe det r ganget med x, det alltid ulik 0. Så da det dette her som vi må se på. Når r i annen pluss, ja, jeg kan skrive b først, b ganget med r pluss c lik 0. Og den ligningen her, den kaller vi for differensialligningens karakteristiske ligning. Karakteristiske ligning. Og det løsningene av denne her som gir oss løsningen av, som hjelper oss til å finne fram til løsningen av differensialligningen. Og dette her en annengradsligning, og den løser vi ganske enkelt. Og den får da ofte to løsninger, vi kan kalle dem på R1 og R2. Og det da rett og slett minus B pluss minus roten av B i annen. Så det minus 4 ganger A ganger C, men A jo 1 foran her, så her blir det 4C bare. Og så det normalt sett i nevneren 2 ganget med A, men siden A 1 så får vi bare 2. Og løsningene av denne karakteristiske ligningen gir oss den generelle løsningen av den andre ordens lineære og homogene differensialligningen. Og den blir da som følger. Y lik en konstant ganget med E opphøyd i den ene løsningen på den karakteristiske ligningen, ganget med x, pluss d ganget med e opphøyd i den andre løsningen på den karakteristiske ligningen, ganget med x. Og dette den generelle løsningen hvis den karakteristiske ligningen har to, oi, det ble ikke så fint, to reelle løsninger, nemlig R1 og R2. Da løsningen på differensialligningen dette her sånn.